Først vil jeg starte med å si at det veldig godt å høre innlegg som ikke et typisk politikerinnlegg, som jeg synes representanten Henriksen holdt da han holdt åpningsinnlegget sitt. Det var et dyptfølt, ærlig og bra innlegg som vi trenger flere av i denne salen. Dette et utrolig viktig tema, for som flere har vært inne på, så det altså flere offer i en straffesak. Det ikke bare offere som utsatt for kriminalitet, men det altså pårørende og barn som indirekte offere ved at mamma eller pappa settes i fengsel. Og livet bak murene, på mange måter så står det stille, men det gjør definitivt ikke livet utenfor. Og om man har begått en kriminell handling, så betyr det at man har gjort en kriminell handling og skal ta ansvar for det. Men det bør ikke til nødvendigvis at man et grusomt menneske på absolutt alle andre plan, for eksempel ikke som forelder. På det feltet har flere vært inne på at det organisasjoner som jobber frivillig og ideelt. De gjør en kjempejobb, og flere sitter også på galleriet. I en del tilfeller så gjør det også en jobb som myndighetene egentlig burde gjort i forhold til å tilbakeføre innsatte ved å søke å beholde noen av de nettverkene man har eller prøver å oppnå utenfor. Og da det jo, selv om økningen de siste årene har vært bra, så det sånn at veldig mange av disse hvert eneste år de lever fra hånd til munn, og litt billig sagt så høres det noen ganger ut som de må jobbe for 100 000 for å få søke om å få 150 000 etterpå. Så man kan noen ganger stille spørsmål ved måten vi prioriterer mellom offentlig og privat på, mens det greit å få store summer inn i de store offentlige systemene, så det ekstremt vanskelig noen ganger å få den 1,5 million til noe som vi vet funker, for eksempel i forhold til å hjelpe barn av innsatte norske fengsler. Barn totalt uskyldige hvis pappa eller mamma sitter i fengsel, men i samfunnet ellers det veldig få som behandler de barna som veldig uskyldige. Det veldig mange eksempler på, både fra skole, barnehage, andre steder, hvor vi andre som voksenpersoner, da sier vi, ja, fra den familien der, ja. Noe annet kunne man jo nesten ikke regne med når for eksempel barnet i barnehagen blir utagerende eller krangler på skolen. Ja, der faller ikke eplet langt fra stammen. Faren eller moren sitter jo tross alt i fengsel, så det forklarer jo liksom alt. Og da blir jo det som ble påpekt for interpellanten, det en selvoppfyllende profeti. Man blir akkurat det barnet som noen regner det som, fordi at tilfeldigvis så har det mamma eller pappa som har gjort noe dumt og noe alvorlig og sitter i fengsel. Så holdninger til medmennesker, det gjelder alle, det gjelder skoleverket, det gjelder helsevesenet, barnevern, hver enkelt av oss, at vi ikke demoniserer folk, hverken til offentlig debatt eller samtaler, men tenker noen ganger at det mennesker som har gjort en kriminell handling, men på 90% av resten av livet sitt, så det ikke fullstendig ødelagt eller skakkjørte mennesker som faktisk fortjener respekt for at de mennesker, og ikke bare innsatte. I snart 6 år så har jeg hørt for eksempel Foreningen for Fangers Pårørende påpeke stort sett det samme hvert år. Det har kommet tildelinger, men jeg har lyst til å gå tilbake til det poenget og utfordre litt på hvordan skal vi få en bedre balanse mellom hva som skjer i ren og skjær kriminalomsorgsregi, og ikke minst blant de frivillige. Fordi uten at vi styrker de frivillige og de som jobber med et ekstra ildsjelsansvar, så kommer vi aldri til å lykkes, hverken med å skape et tryggere samfunn for barn av innsatte, eller et bedre samfunn for de som innsatte som skal tilbakeføres til samfunnet. Trygge mennesker, hva det? Trygge mennesker de som føler seg trygge på seg selv. Trygge mennesker de som trygge på andre mennesker. Og hvordan blir vi trygge? De fleste av oss blir trygge ved at vi har en familie som passer på oss, at vi lykkes så noenlunde godt på skolen, at vi har et kulturtilbud rundt oss, at vi i stand til å håndtere hverdagen. Veldig få av de innsatte i norske fengsel gjør nettopp det. Men en forutsetning for at vi kanskje skal bygge et trygt menneske fra grunnen av der inne, jo at de får muligheten til å ha kontakt med de som står de høyst sannsynligvis aller nærmest. Og at barna som uskyldige offere får muligheten til å forholde den kontakten. I en sånn debatt så det fort gjort at vi alle blir veldig rørt av våre egne ord. Vi synes at vi sier veldig mye bra, og barn viktige og sånn. Derfor det utrolig viktig at vi ikke bare lar det bli med ord, at vi synes det veldig flott at denne saken reises, men at vi faktisk i fellesskap løfter denne debatten til der den hører hjemme, så vi ikke bare føler mye, men at vi også gjør mye. Da har jeg lyst til å avslutte med å si at den rødgrønne regjeringen har jo full støtte fra absolutt alle partier her i salen,
inkludert Høyre og Fremskrittspartiet. Jeg slutter meg fullt ut til at det passer seg egentlig ikke å komme med den type flåsetheter som å begynne å prate om brakker som blir gjort fra representanten Såheim. Det rett og slett helt unødvendig, ikke minst med tanke på at representantens eget parti synes det helt greit å bruke brakker eller såkalte paviljonger når det gjelder skoleutbygging der man har kapasitetssvikt.